På en skala fra 1 til 10, hvor fornøyd du med kampen I dag? Nei, jeg fornøyd med resultatet, men det blir jo en typisk serieåpning hvor du blir mye krig, og så det vanskelig vind, så vi sliter litt midt I første omgang, men vi slipper til lite sjanser imot. Og så synes jeg totalt sett at vi skaper mest og vinner fortjent. Hva du mest fornøyd med? At vi spiller litt rutinert og voksent, at vi ikke får panikk på slutten og rolig. Til å være en ung spillergruppe, så jeg synes det var solid, selv om det ikke vakkert. Hva det du, hva du misfornøyd med, eller hva kan forbedre seg selv? Nei, altså vi burde ha tørt litt mer med ball, så fokus I pausa var jo på en måte å få ned ballen og vende spill og doble på kant, og det fikk vi til I annen gang, men det var nok litt lettere også å ha medvind I stedet for motvind, så sånn sett så hadde vi trøkk på, så jeg synes vi vant litt lite andre baller I første omgang. Så, men alltid så synes jeg vi rolig og fine I en serieåpning som gutta, det mange debuterer her på dette nivå, så veldig fornøyd. Hva tenker du dette sier om sesongen 2019? Nei, det vanskelig å si. Jeg tror de fleste kamper kommer til å se sånn ut og være veldig jevne, så handler det om å bikke kamper I sin favor. Så, men jeg tror hvis vi alle tent og motivert, så tror jeg at det ikke så behagelig å spille mot oss, for å si det sånn, for vi orker mye og godt organisert. Du ser ikke så blid ut, men hvordan du inne da? Nei, jeg rolig, sånn skjærer jeg på tunnen. Lykke til videre. Takk.